Da har jeg fått med meg min gode kollega Roy Nordbakke fra naturfagseksjonen på Høgskolen I Østfold. Velkommen, Roy. Jo, takk. Roy har alltid vært en innovativ utvikler av ny teknologi hos oss. Han har vært mentoren min I mange år. Og nå, Roy, har du gått ut og laget en digital bok. Ja, det har jeg. Det var vel rundt 20. januar hvor Apple lanserte et nytt program som, som de da ga ut den datoen og kjørte da en sånn reklamefilm på det der. Og da jeg så den, så tenkte jeg at det var akkurat det jeg hadde ønsket meg. Et sånt program som det gikk an å lage en digital bok som ikke bare var på en måte en vanlig bok på digital form, men som var interaktiv hvor det går an å gjøre en del andre ting som ikke du kan gjøre I vanlige bøker. Dette et verktøy som gratis å anskaffe seg. Du må lage det på Mac, som jeg har forstått det. Ja, programmet laget for Mac av Apple, og det heter iBook... hva det den heter den da? Det en boklagerløsning. Ja, det jo en løsning å lage den heter... Jeg kommer ikke på hva den heter nå, så det beklager jeg. Men selve programmet, som du sier, det gratis, og jeg lastet det ned på Mac'en min, og så hadde jeg et manuskript liggende om vinterøkologi, som jeg har brukt en del år, og så tenkte jeg kanskje jeg skulle ta utgangspunkt I det, og, så, og lage noe utifra det. Jeg har en del bilder av ting I naturen som jeg har tatt gjennom mange år, Og jeg har en god venn som har et veldig godt videokamera, og tenkte at vi kunne prøve å lage noen små videoer å ta med I dette programmet. Åpne opp og vise oss, Roy. Bare åpne opp det flotte produktet. Da vi I bokhylla. Da vi I bokhylla mi, og jeg trykker da på, og boka kommer da ut som dere ser, og laster seg inn, og nå bladde den seg opp på en side som jeg nettopp hadde vært på, men jeg kan fort bla fram til helt starten, for starten en intro, Hvor boka på en måte blir introdusert med litt grann... Det kan være en vakker årstid, spesielt når snøen dekker bakken, og sola får det som en klittring med grunner av snøkristaller. Dette jo det du har jo vist meg på forhånd her, Roy, og det jeg synes som så utrolig flott I forhold til veldig mange andre bøker jeg har sett tidligere, det jo det at... Det vanligvis en sånn papirbok som bare brekt om til å funke for den her. Du har brukt veldig mye forskjellige programmer som du har satt for en multimedialt innhold til boka di. Mm. Så dette her selve introduksjonen, vi skal ikke kjøre hele den, den forteller bare litt grann om boka. Mens vi blar oss da fram til første kapittel som handler da om vinterklima og vintervær. Så det da som beskrivelse av hva vinter for noe, når vinteren kommer til forskjellige steder av landet, og dette her med at klima forskjellig på forskjellige steder I landet, og litt avhengig av hvor du hen. Når du blar der, blar du deg en, to og to sider, eller kan du bla deg ned på den barn nederst her? Ja. Det jeg gjør at jeg kan bla her oppe på det store bildet, så blar jeg kapittel for kapittel. Da kommer de ulike kapitlene opp, Og når jeg da går tilbake til første kapittelet, så har vi her nede så det innholdet I første kapittelet. Sånn at hvis jeg trykker da på den, så kommer den første siden opp. Og når jeg da blar, så kommer jeg side for side. Innenfor det kapittelet Innenfor det kapittelet som jeg Og så har vi da, som du ser her, et bilde som ganske så lite, så tar jeg bare fingrene og så knipser jeg det opp, så kommer det opp I full størrelse. Og her et bilde som viser kart over Finnmark, hvor vi har Hasvik, Alta og Kautokeino, for å vise hvordan da temperaturen varierer fra kyst til innland I løpet av året. Så har jeg lagt inn da en tabell, jeg bare altså flipper, det ligger bilder under hverandre her som du ser, sånn at her flipper jeg på å få temperaturkurver for Alta, Kautokeino og Hasvik, og her har vi nedbørskurver. Og så jeg tilsvarende da for Sør-Norge, hvor jeg har fra ute på Kirkeøya og Oslo og Trysil, Og vi ser vi får det samme mønstre med lave temperaturer inni landet og høyere temperaturer ved kysten om vinteren. Så dette her, og så det bare å knipse det sammen igjen, så spretter det opp igjen. Og så det sånn at jeg bare knipser meg inn, og så jeg på sidene her. Og når jeg blar meg da videre for eksempel til neste kapittel, så handler det da om snø og snøen som økologisk faktor, hvor jeg da har en del fortellinger, hvor jeg spesielt har dette med samisk navn på ulike typer av sne og sånn. Så har vi et om planter, hvordan klarer planten om vinteren, og da kan vi gå inn på den siden her for eksempel,
så har jeg da fotografert en knopp av ask, og vi ser hvordan da knoppen er helt ferdig til våren, og så fort varmen og lyset kommer, så vil denne her sprenges og spire. Og her ser vi da en hestekastanjeknopp, og her er en linneknopp, og vi ser tydelig hvordan det lille ligger klart inni her sånn. Og så her har jeg også et eksempel på hvordan man kan kjenne igjen trær om vinteren. Nå er jo bartrærne relativt enkle da, med gran, og sånn skal vi se, nå er jeg litt snar. Så trykker jeg, så har jeg gran her, og så er det furu og einer, som jo da er veldig enkle i og med at det er grønne hele året. Men litt vanskeligere med de som mister bladene, men det går også an å se forskjell på dem. Og da har jeg skannet dem faktisk på en skanner, og fikset dem litt i Photoshop, så det blir litt sånn skygger og litt fint på dem da. Så har jeg da... Det er jo nettopp en bildeserie som ligger inne... Ja, med beskrivelse av hvordan du skal kjenne dem igjen, ser du med, det står her liksom hva som er typisk for de ulike knoppene da. Sånn at det skal være mulig å kunne kjenne dem igjen på hvordan det ser ut. Og her har jeg også lagt inn en video, skal vise et eksempel på det. Jeg trykker her. Så da har jeg vært ute i skogen da, og forteller litt grann om hvordan... Så her følger altså en video som forteller litt om dette her. Så slår det seg automatisk av, som du ser, og når du blar deg gjennom her. Så det er veldig... Og her har jeg lagt inn også lydfiler. Her har vi to jenter, en to av mine studenter, som ligger oppe på en snevrabbe på fjellet, og vi ser litt på plantelivet der oppe. Og da har jeg lagt inn en liten lydfil her. Som forteller da om livet på Gaikuhat, altså det samiske navnet for en sånn rabbe. Så er det også da kvisser, lagt inn forskjellige kvisser her. Hva slags knopper og sånn var dette her, så kan man trykke da på svaret, og så kan man sjekke her nede om det er riktig og galt da. Så, som på vanlig kviss. Og så har jeg en del oppgaver som studentene kan jobbe med, og så har jeg litteratur, og vi legger inn også en del internettadresser da, til de ulike temaene, sånn at man kan... finne ut mer om forskjellige temaer hvis man ønsker da. Så jeg har flere sånne filmsnutter her. Jeg kan vise en som er litt en annen type filmsnutt. Det har jeg her på fuglekapitlet. Skal vi se her hvor vi har den hen. Den har vi her. Har vi en fin liten filmsnutt. Dette er tatt opp i Berbyelva her i... Så må alle se hva du gjør for noe. Roy gjør saksebevegelsen midt i boka, og får filmen opp i stor skjerm, og tar saksebevegelse for å gå ned igjen. Ja. Så her ser vi fossekallen, da, som da er en sånn fugl som overvintrer, og som klarer seg under ganske tøffe forhold, stuper ut i vann og leter etter smådyr som den får tak i da, ved å dukke ned i, som dere ser. Og det er jo klart at en bok hvor du da får film, og muligheter til å legge inn så masse bilder som helst i forhold til en vanlig bok, så er dette her, ja, jeg synes når jeg så dette, så jeg at det her er det ufattelig flotte muligheter til å drive, at studentene virkelig kan få lest og studert dette her. Du må jo ha brukt utrolig mye forskjellige verktøy på å lage dette her. Ja, jeg har brukt, jeg tror jeg telte 10 forskjellige program som jeg har brukt da. Det har vært helt vanlig program som Word, ikke sant, for å skrive teksten. Jeg har brukt Photoshop for å fikse med bilder. Jeg har brukt videoredigeringsprogram for å redigere videoen. Jeg har brukt sånn lydprogram for å fikse lyden. Og jeg har brukt et 3D-program for å lage noen 3D-modeller. Og tegneprogram og sånn. Så det er ganske mange program som er inne i bildet her da. For å bli ferdig med en sånn bok som dette her. Og ja, så er det et par ting jeg må nesten vise deg som er litt artig her da. Hvis du snur denne her, så snur jo hele siden seg. Og dermed så får du det på lang, så du kan fort bla deg gjennom da. Kapitlene mye fortere, mens bildene ligger fortsatt utenfor her. Så når vi har trykket på selve bildet, så skal du da altså kunne komme inn på denne måten her akkurat. Så er det tilbake her igjen. Og når du snur den da på siden igjen, så får du den her. Så er det også et par andre ting som jeg synes er ganske genialt. Det er for eksempel at hvis du merker med fingeren her, og drar nedover, så ser du at du guler ut siden. Altså det er et viktig kapittel, ikke sant? Det er ganske ordentlig. Så trykker du på det gule, så kan du velge om du vil ha gul eller rød eller blå farge og sånn da. Så det er bare å trykke på. Og så er det sånn at du trykker på denne lille notatboka her, så kommer det opp da en sånn liten notatbok som du da kan skrive notatene dine på.
Studenten kan føre notatene sine rett i boka. Rett i boka. Og når du ferdig da, så skal vi se, nå sprater vi litt fort her. Så legger det seg så lite blått merke, skal vi se om det er flyttet meg, du ser det, ja. Og hvis du da trykker på det blå merket nå, så vil du komme til den lille greia som du har skrevet da. Så det er ganske fint altså. Og så er det en ting til også, som jeg nesten skal vi se om jeg klarer å få vist det. Skal vi se om jeg går inn her for eksempel. Så ser jeg her oppe, hvis jeg trykker her, så kan jeg altså trykke på vanskelige ord, så kommer du på ordforklaringer, så kan du få det også. Og hvis du vil vite mer om et ord, for eksempel fossekall, så kan du trykke på fossekall, så kommer du direkte inn på Wikipedia, på norske Wikipedia. Hvis det står noe om fossekall der, så får du tak i det der. Kult. Ja, det er skikkelig kult. Så selve det der programmet som Apple har lagd, altså, det heter iBook Author, nå kommer jeg på det, iBook Author, så er det så flott det programmet. Det er så lett å lære seg, selve det programmet, men du må, som jeg sa, ha kunnskaper om en del andre program også. Det holder ikke bare med iBook Author, men det er det som er selve kjernen, og som du lager og får det til å bli interaktivt og sånt. Og dette her har du satt sammen på en måneds tid? Ja, jeg har brukt en snøv måned på dette her. Så nå har jeg nå drevet litt med data en stund, så jeg har nok tatt det lettere enn kanskje de fleste ville gjøre da, men dette er noe som alle kan gjøre egentlig. Det vil jeg si, at hvis man har en god idé, så er det fint å kunne lage seg en sånn. Nå er vi i slutten av februar 2012, ja. Du har holdt på med det litt over en måned. Ja. Hvordan er business-strategien videre for dette her? For den er ikke tilgjengelig på internett enda, men den kommer. Ja, jeg håper å være ferdig med den i løpet av mars, da jeg mangler noen bilder og et par videoopptak som jeg skal ta på fjellet når jeg skal dit med studentene. Og når jeg får lagt inn det, så gjør jeg den ferdig, og da legger jeg den ut til salgs på iBook Store, så da kan man kjøpe den der da. Og det er jo Apple tvinger deg til å gjøre det på en måte, for du kan ikke selge den annet enn gjennom Apple, så de er jo litt sånn... Da krever de, vi har gitt deg et gratis verktøy, men de skal ha 30% av omsetningen. Ja, de er ganske lurige. Jeg tror vi fant ut at det var smartere enn å ta 3000 kroner for programmet, for eksempel. Ja. Så den kommer etter hvert der. Ja. Blir det papirbok også, eller? Jeg er i kontakt med universitetsforlagene og sammen med et par kolleger om å lage en slags serie av... mindre hefter, ikke store bøker, men sånne emnehefter. Og et av disse emnene vil antagelig også bli vinterøkologi, men da må vi gjøre det på en helt annen måte enn her. Da. Ja, for IKT-messig her, så er jo dette her et kjempeeksempel på hvordan bruke dette her på en fornuftig måte. Ja, det vil jeg. Ja, genialt, Roy. Ja, jeg har jo, nå skal jeg ut med studentene mine nå til torsdagen og vise dem dette her, så jeg er litt spent på å høre hva ungdommen sier da. Jeg ser jo på deg at du er litt sånn tent på dette her. Så jeg regner jo med at de ser positivt på dette her, de som er yngre. Jeg har i hvert fall vist dette til sønnen min og noen andre som er yngre, og de synes dette her er kult. Men plattformer, kommer dette bare være tilgjengelig for iPad, eller klarer du å brekke om det til noe annet? Nei, jeg kan ikke gjøre noe som helst. Jeg er avhengig av iPad nå, men jeg regner med at Apples konkurrenter nå har sett på dette her, og kommer ganske snart med noe på Galaxy, og så videre. Men Apple er også veldig innovative, de er flinke til å finne på noe nytt da. Så nå er de først ute, men det kommer sikkert konkurrenter, jeg er helt sikker på. Har du prøvd det på iPhone, om det er stort nok til å kunne lese der? Ja, det har jeg ikke prøvd, faktisk. Nei, jeg har liksom, i og med at jeg bare er i gang her enda, så har jeg liksom ikke kommet så langt. Men det er jo tøft å vise, at det går an å vise den på skjerm, da. Jeg tenker sånn at faktisk som lærer så kan du jo bruke en del av dette her på, hvis du skal vise ting på skjerm. Ja, hvis jeg kobler iPaden på... Og kobler iPaden på prosjektoren, og så får du det opp stort. Jeg tenkte jeg skulle prøve det nå med studentene da. Jeg skal ha et sånt tema om vinterøkologi nå. Da tenkte jeg faktisk å ta utgangspunkt her for å se hvordan det funker da. Ja, det er litt spent på. Veldig spennende, Roy. Vi gleder oss til å høre mer om dette her etter hvert som prosjektet går videre. Ja. Men vi sier takk for den lille titten her. Jo. Roy Nordbakke, applaus!